Jeg setter pris på at de ikke tillater barnepornografi, at de ikke tillater den typen ting. Så jeg skjønner det ærefulle motiver, men så viktig som Facebook som plattform, så viktig som sosiale medier for nyhetsformidlingen I dag, så kan ikke de redigere vår historie. Det blir et annet bilde hvis du ikke skal se den mannen. Når nesten alle under 30 år har sin hovedkilde, informasjon og nyhetshentning ut fra, som formidles gjennom sosiale medier, så det utrolig viktig at vi ikke har en policy der hvor man begynner å redigere historien. Jeg veldig opptatt av at mine barn og andres barn skal få med seg disse ikoniske bildene, historiene og vite om det.